got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. Hvis det er greit å få fylt på. Every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on. Velkommen, episode 12 faktisk. Ja, og vi på vei oppover mot nord til Frøya, og denne her episoden her handler jo om da overfarten fra Selje og over Stad, som denne gangen gikk artskillig bedre og artskillig lettere. Det var ikke samme vugginger og store bølger som det var når vi for sørover. Vi var kanskje litt ivrig den dagen for å komme oss nedover, så, og at ikke vi var så kjent I forhold til vær og føre. Nå litt bedre forberedt og en god bør over. Til og med sånn at jeg fikk tatt noen bilder og ikke lå tviholdt på en hund I lugar 103. Ja. Men bussedama ble litt trøtt etter hvert, fordi at det jo... Vi kjørte jo om kvelden rundt, vi startet vel I 6-7 tida fra Selje, og da når klokka begynner å bli en tid, da begynner jeg å bli sånn kveldstrøtt, og med vugging, da måtte jeg ha med en liten kveldsgjeste, rett og slett. Men vi havnet altså på Sandsøya, det en kommune I Møre og Romsdal, litt på Sunnmøre, I Sande kommune, tror jeg det ligger. Nydelig lite sted igjen, vet du, ja. Og I går da så bestemte vi oss for å være I ro, for å kvile oss litt, for vi har jo hatt en ganske sånn strabiøs reise fra Atløyna, Måløya, Selje, Stad og hit til Sandsøya. Og det var strålende fint vær I går, og da var det godt å benytte anledningen til å for eksempel gå en fin, artig tur på en rundt 3 kilometer I en turløype her, som var meget variert terreng. Ifra grusvei til steinbrott til lynghei til å gå ut med havet til å plutselig hamne på riksveien. Så det skal dere nå selvsagt få være med på. Og så det jo som sagt et fint lite sted. Det har en fin havn, tydeligvis ganske ny laget for å si det sånn. Et flott hotell ved siden av, som ikke hadde servering av mat I går, men det gikk an å komme og få seg kaffe og øl for dem som ønsket det. Men veldig fint, ja. Så jeg håper for deres del at det går bra, for det jo godt å ha en sånn flott havn å komme I, hvor ting på greit stell, for å si det sånn. Og det har vært ganske bra aktivitet å ned på denne havna her. Jeg kom med båter, gått båter og vært båter og lå I ro, ja. Og I går var det ganske mange siden, det var gode hverdag. Så nå skal vi nå videre oppover. Vi vet ikke hvor landstedet blir I kveld, men det skal dere jo få se etter hvert, vet du. Men nå skal dere altså få, nå har jeg nesten begynt å komme ut av tellingen, men jeg tror det fra dag 17 og 18, ifra når vi drar ifra Selje og kommer hit til Sandsøya, så dere får med oss overfarten fra Stad. Stad. På Stad. På Stad? Nei. Du det? Ja.
Den Furuvika. På Stad. Og så Stad. Everybody has their job, 9 to 5, and getting drained. They settle for second best, scared to risk what the future might bring. What the future might bring. I hold my breath, waiting for someone to knock at my door. Before
Vaffelkake i dag, da. Det er bra. Får se. Du legger... Nå er det sånn at du ikke har filmen, Martin. Kniving, da! Ja, gaffling og kniving. Sånn at du ikke skal legge ut. Mange er farlig.